får veldig mye glede og oppmuntring. Jeg føler det er så riktig det som blir sagt, at en blir aldri for gammel til å lære. Og det har gjort meg mer selvsikker på det som jeg skriver. Jan Fri Setersdal er pensjonert jordmor. Nå bruker hun pensjonisttilværelsen til å lære seg nye ferdigheter. Læring er et vilkår for et godt liv i alle livsfaser. Og det er ingenting som skulle tilsi at eldre mennesker ikke skulle lære. De har både kapasiteten, de har evnene, og forhåpentligvis har de lysten. De siste tiåra har det vært sterkt fokus på de manglende datakunnskapene hjå eldre. Men kanskje er det andre ting som er vel så viktig å lære de eldre. Det er ikke bare datateknologi de eldre kanskje har behov for å lære. Livet er veldig kort. Og jeg tror at vi må i mye større grad, i all utdanning, ikke minst oss eldre, fremmer det eksistensielle mer enn det instrumentelle. Og det var nettopp det pionerprosjektet med kurs i kreativ skriving for eldre hadde som mål. Kreativ skriving, det er til hjelp for eldre som for yngre til å forstå mer av seg selv, av hverandre og av livet. Det er nå mer enn 10 år siden de startet med de første kursene, som var en del av prosjekt Eldrepedagogikk. Kursene ble en stor suksess, og det ruller og går fremdeles rundt omkring i landet. Men hva kom egentlig ut av disse kursene? Noen kom ut av en sosial isolasjon, og de opplevde at de, mange ga uttrykk for det, at de fikk en fornyet tiltro til sine egne evner. Litt mer selvsikkerhet og tro på meg selv. At det ser ut som jeg kan klare noe, jeg også. Ja, du liksom blir mer opplagt når du går herfra enn når du kom. Ja, og så øker han jo kreativiteten sin. Altså, det er noe med at det setter i gang en kreativ prosess. Jeg har lært da å sette ord på det jeg har inni meg. Så har jeg lært at det er viktig å kunne formidle videre til andre det jeg har opplevd. Så var det ut i den nye hvite snøen for å lage engler. Jan Frid har ikke vært noe skrivende menneske før hun begynte på kurs. Hun var altså over 70 år før hun begynte å skrive. Nei, aldri, og skriving har aldri vært med sterke sider. Altid skrevet mye feil. Jeg har ikke vært et skrivende menneske. Det er ikke tvil om at veldig mange eldre har opplevd i skolen det vi kan kalle for en raudblyantspedagogikk. Altså en pedagogikk som først og fremst har fokusert på det en ikke har fått til. Så det blir da viktig at eldre får oppleve læring på en positiv måte. Enda tid. Nei takk, ikke for meg. Tiden går. Tiden kommer ikke tilbake. Jeg synes jo det diktet ditt er veldig... til å være en dame på over 80 år, sant? Så skriver du ganske så modernistisk, fordi at til å begynne med så er det litt sånn rolig. Den pedagogikken som vi går inn for, det er at vi gir mye oppmuntring og ros. Og etter hvert da, så kan vi gjerne komme med noen hentydninger til hvordan de kan gjøre tekstene sine bedre, eller vi får de selv til å reflektere over hvordan de eventuelt kunne bli bedre. Men stort sett så er det den rosende pedagogikken vi legger vekt på, at vi alltid skal finne noe positivt i alle tekster. På kurser er det de kreative sidene ved skriving som blir lagt vekt på. Men er eldre like kreative som de yngre generasjonene? I forhold til kreativitet, det å være kreativ,
så är äldre faktiskt har ofta rikare ämne till det än yngre människor. För kreativitet handlar ju om erfaring, det att kunna bruka erfaringar och se en sak ifrån olika sidor. Ja, jag syns ju det är viktigt också att se att alla visa att kreativiteten inte stoppar för det du blir äldre. Och det har vi forskning som visar att det sker inte. Att man behåller stora delar av sin kreativitet, den dör inte ut sällan man kommer upp i både 80- och 90-årene. Och det menar jag att vi har bevisat genom dessa skrivkurserna och att de faktiskt kan utveckla sig. De kan bli bättre skribenter, men de måste ha ett lite press på sig. De måste ha en uppgave, de måste mötas och de måste läsa det upp. Och det att det ska läsas upp för andra, det betyder att de tar det allvarligt. Men idag är det annorledes. Allt, ja nästan allt, kan bli sett på som smöring. Och det är strängt förbud. De äldste av oss trenger ikke bare stell av vonde kne og hofte og nok mat og enerom. Men de er jo åndsmennesker hele livet. Og det må vi ikke glemme, og vi må ta i bruk de evnene der også i mye større grad enn vi har gjort.